Hei! Hører du meg? Bra! Kom litt nærmere. Så starter vi! Hei hopp, alle mine snuter! Endelig det Halloween igjen, og vi i Snipp Snapp Snute elsker Halloween. Og i uka frem mot den store dagen kommer vi til å slippe ut mange skumle eventyr. Følg med, alle som glad i spøkelser, drager, uhyrer og alt annet som skummelt, for nå blir det skummelsnutestund! Men før jeg begynner å fortelle, så må jo vi gjøre som vi pleier. Jeg teller til tre, og så sier vi de magiske eventyrordene sammen. Men nå siden det Halloween, så synes jeg vi skal gjøre det på en sånn litt sånn skummel Halloween-ete måte. Så når jeg teller til tre, så sier vi de magiske eventyrordene så skummelt vi bare klarer. Ok? En, to, tre! Det var en gang! Det var en gang en mann som gikk til skogs og skulle hogge hersestenger. En hersestang en rett lang pinne som brukes når man skal tørke høy. Og det hadde vært en god sommer, så mannen trengte mange stenger. Han sjekket hver gren i skogen rundt gården, men ingen var så rette som han trengte. Ja, men det var da som rakkeren. Bøyde kvister og kratt av alt jeg finner. Ja, ja, jeg får bare leite videre, ja. Mannen vandret og lette hele skogen gjennom, og havnet til slutt høyt opp under en ur. Der hørte han plutselig en stemme som jamret og skreik. Hjelp! Hjelp meg! En kjære rene, jeg sitter fast! Hjelp meg! Ja, men det må være noen som i trøbbel, sa mannen og løp bort til ura for å se hva det var. Da han kom dit, så han en stor stein. Og ut fra en liten sprekk under steinen kunne han høre ropene. «Hallo! Hører du meg der inne? Jeg skal hjelpe deg! Jeg må bare få fjernet denne steinen!» «Å, takk og pris! Takk og pris!» hørte han stemmen si gjennom sprekken. Mannen tok et godt tak i steinen, plantet begge føttene i bakken og tok til å løfte det han var kar om, men steinen lot seg ikke rikke. «Oi! Oi!» «Vent litt! Bare hold ut, jeg skal få det opp derfra, altså!» Mannen skyndte seg ned i skogen igjen og hogget tre. Han dro det med seg, opp til ura igjen og bøyde den som en vippe under den tunge steinen. Og med det kunne han lirke og lirke steinen over på siden, slik at den åpnet seg som en kjellelem. Og da åpningen var stor nok, skjøv han stokken inn under steinen, og låste den på plass slik at den ikke skulle falle tilbake igjen. Med ett sto det en sky av damp og røyk opp fra bakken der steinen hadde vært. Et surklende, gurglende brøl kom fra dypt under jorden som et enormt beist endelig kunne trekke pusten. Og ut fra en grotte som steinen hadde skjult steg det opp en enorm drage. Takk skal du ha for at du redda meg, din lille spjerning. Hjelpes meg, en drage. Du er ikke dum, du. Du, småen. Jeg har en god, så er en dårlig nyhet til deg. Hvilken vil du høre først? Den gode? Ja, det greit. Den gode nyheten er at du skal få bli den første på over 100 år som får se innsida av kjeften min! Hæ? Er det den gode nyheten, og er den dårlige da? Om en time eller to så havner du i do. Stå stille, så jeg ikke setter deg fast i halsen! Mannen skalv og falt ned på kne av skrekk. Men du kan ikke bare ete meg! Ja, jeg klarte det. Det er jo kjempelett det.
Har du ikke sett hvor svær kjeften min er, eller? Og så åpnet dragen kjeften og for mot mannen raskt som en slange. Oi, altså! Her har jeg faktisk reddet livet ditt, og så skal du bare spise meg opp. Snakk om utakknemlighet. Ja, utakk er jo verdens lønn, det vet du alle. Mannen sank ned på kne og ba for livet sitt. Men hva skal jeg si til den stakkars kona og de 10 små jeg har hjemme da? Hæ? Ja, hvorfor ikke å snakke om katta? Ja, vis nåde, vær så snill. Ja, du var jo trist med den katta. Du hør her. Vi gjør dette her rettferdig. Du mener at du bør få leve. Jeg mener at den beste plassen for deg er inne i magen min. Og da skal jeg gi deg en sjanse til å få livet i gave. For den første som går forbi her nå får være med og bestemme. Og hvis han mener det samme som deg, så får du leve. Og hvis ikke? Ja, da setter jeg pris på om du ikke kiler meg i halsen på veien ned. Mannen så ikke noe annet råd enn å være med på det. Den første som kom var en gammel hund som gikk ned på veien bort under lia. Og den glade hunde kalles jeg for sorgelig slår jeg på. Bikkje! Sett! Ropte dragen, og litt for fjamset satte hun seg ned på flekken. Dragen forklarte uenigheten han og mannen hadde. Ja, så skal mannen få gå, eller skal jeg vise den innsiden av kjeften min? Hun tenkte seg om. Hei, jeg har tjent sjefen min gjennom tjukt og tynt fra jeg var en liten valp. Jeg har jobbet både som dørvakt, brannalarm, pinnehenter og plengjørsler og koseputte. Men vet dere hva? Nå kan jeg hverken se eller høre lenger. Og nå vil Herren avlive meg. Så jeg må rømme og slenge gal imellom og tigge meg frem til jeg dør av sult. Jo, uttak er verdens lønn, sa hunden og trasket videre inn i skogen. Ha! Der hører du! Da er det bare å glede seg, for nå blir du fôr, lo dragen og bykset fram igjen. Nei, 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 vær så snill. Gode, snille drage. Jeg glemte helt å fortelle om den gamle syke mora mi, som venter på meg der hjemme. Ja, hun kommer til å bli helt knust, hun, om jeg ender opp som dragesnacks. Syk mor, sier du? Jeg er jo en mammagud kjærlig, jeg må innrømme det, altså. Ja, vi prøver det samme igjen da. Den neste som går forbi her er meddommer, og er han uenig med meg, så går du fri. Ja, og hvis den er enig, så... Ja, da er det best at du ikke sparker meg drøveren på vei ned. For ellers så følger jeg mammas råd, jeg vet du, om å tygge maten godt før jeg svarer. Den neste som kom var en gammel hestefrue, eller mer, som det også heter. Hun hinket og haltet bort etter veien, og i det hun kom forbi der dragen og mannen sto, ropte dragen. Mer! Sett! Og som en hund satte hesten seg pladask ned på rumpa. Dragen forklarte uenigheten til henne, og så sa han. Så skal denne fyren få fly, eller skal jeg vise den mitt innerste jeg? Nå har jeg tjent min herre så lenge jeg kan huske. Jeg har dratt og bært, sa Mera. Jeg har dyttet, trasket og trått, til jeg ble helt stiv og støl og utslitt av arbeid og alderdom. Ja, nå kan jeg ikke gjøre annen nytte for meg lenger, så nå har bonden sagt at jeg skal bli hestepølse. Ja, du snakker. Uttak er verdens lønn, sa Mera. Og trasket videre bort etter veien. Ja, det skal du. Der ser du! Ropte dragen triumferende. Så, hold armene ned langs siden, så jeg får tatt deg i en jafs. Den slo gapet på vid vegg og skulle til å sluke mannen, da mannen ropte av full hals. Nei, nei, vent! Det er faktisk enda en ting jeg har glemt å nevne. Ah, det blåser jeg i, det kjenner jeg. Nå må jeg ha en jafs med menneskekjøtt. Jeg er så sulten at jeg klarer ikke å styre meg lenger. Ja, men se der, sa mannen og pekte bort etter veien. Der kommer det en til, så han er født til å være dommer, se.
Dragen så, og nede mellom steinene i ura kom Mikkel Rev luskende. Alle gode ting er tre. Ja, det vet jo alle. La meg spørre han også da, om han... Hvis han dømmer som de andre to, så skal jeg til og med ta av meg skoene før du sluker meg. Dragen tenkte seg om. Han hadde jo hørt at alle gode ting er tre, han også. Ja, la gå da, veste dragen. Men om Mikkel er enig han også, da blir det mannetartar til middag. Dragen pisket med halen og ropte: Rev! Sett! Men reven så bare på dragen med hodet på skakke. Dragen kokte av sult og sinne, men forklarte situasjonen til reven. Så skal han bli fôr eller ikke? Svarte Mikkel Rev. Du, la meg få lov til å avhøre denne fyren alene i 2 sekunder. Greit? Greit! Mikkel tok mannen til side mens dragen sto igjen. «Hva gir du meg i lønn om jeg frir deg fra dragen?» visket reven i øret på ham. «Hæ? Hysj, hysj, hysj! Hva gir du meg i lønn om jeg frir deg fra dragen?» «Du, da skal du få komme hjem til meg og være sjef i hønsegården hver torsdag kveld om du vil.» Reven tok ham tilbake bort til dragen. «Min kjære drage, dette blir jo en åstedssak. Ja.» Følger vi paragraf 4 venstre klamme under første del av andre vers rød skrift i fortæringsloven, så må visse prekære påstander påvises før mannen kan, unnskyld ordspillet, påspises. Er du med? Dragen så fortvilet ut. Dette forsto han ingenting av. Ikke 100%, det må jeg tilstå. Men kan vi ikke løse dette fort, Mikkel? Jeg er så sulten at jeg kunne spist en rev! Vi må ha hendelsesrekkefølgen på plass, og vi må starte fra begynnelsen. Enkelt forklart. Jeg kan ikke få inn i mitt hodet at du som er så stor og mektig et dyr kunne få plass til å ligge under den steinen. Det er jo enkelt. Jeg lå jo her, og så sorte jeg meg etter et deilig måltid, og jeg hadde spist en hel sauflokk da, med gjeter og det hele. Og så kom det et fjellskred, og så velva steinen over meg. Så var det. Mikkel så på dragen som om det var det mest usannsynlige han noensinne hadde hørt. Ja, det er godt mulig, sa reven. Men ikke kan jeg skjønne, og ikke tror jeg det heller før jeg får se det. Du er da alt for stor til å få plass der. Dragen var så sulten at han ville bare få overbevist denne reven så fort som mulig. Neida, men det er jo en grotte under der. Jeg har jo god plass. Se nå. Og så smatt dragen ned i hullet igjen. I det samme nappet reven bort stokken som holdt steinen oppe, og den braste ned over dragen og fanget ham igjen. Hjelp meg! Hurra! Ropte mannen, som ikke skulle bli middagsmat allikevel. «Og der kan du ligge til evig tid», sa reven. «Ville du virkelig sluke mannen som reddet livet ditt?» «Nei, vær så snill og slipp meg ut igjen. Dere skal få gullskatter og flyvetur på ryggen min til syden, og jeg alt dere ønsker. Og jeg er en kløppel på fyr og bål. Trenger dere et bål?» «Slipp meg fri!» Dragen jamret og jamret, men de to gikk sin vei, og til slutt hørte det ikke dragen lenger. Den første torsdagskvelden ville reven være sjef i hønsehuset. Han gjemte seg bak en haug med kvister, og da gårdsjenta skulle låse hønene inne for kvelden, smatt Mikkel inn. Da jenta kom tilbake om morgenen, måtte hun bare måpe. Midt i hønsehuset lå reven og snorket og sov i morgensolen. Han hadde spist så mange høner at han var stappet og stinn som en rullepølse. Jenta sprang opp til gården og hentet kona og alle gårdsjentene. De kom løpende med stokker og staur og begynte å denge på Mikkel så han trodde han skulle krepere. I siste liten fant han et hull i gulvet og smatt ut. Han hinket seg tilbake til skogen og la seg for å slikke såre poter. Ja. Åh, utakk. Er virkelig verdens lønn. Det er sikkert og visst,
sa reven. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Du snakker! Han mann hadde jammen meg flaks som traff på Mikkel. Ja, for de andre dyrene var det jo ikke noe hjelp i. De tenkte jo bare på hvor fælt de hadde det, i stedet for å prøve å hjelpe mannen, de. Jeg lurer på hva jeg hadde gjort. Om jeg møtte på en drage på en av skogsturene mine? Nei, jeg tror at jeg hadde tissa i buksa av skrekk, altså. Ja, på en måte så har det jo faktisk vært drager på jorda. Men vi vet at det ikke heter drager, men dinosauruser. Ja, jeg tror jeg, uansett, så tror jeg faktisk at jeg hadde tissa i buksa om jeg hadde møtt på en T-rex på skogturen min også, så det er jo skummelt uansett, da. Nå er denne episoden straks ferdig. Jeg håper at dere syns at den var sånn passe halloweenete og skummel, ikke for skummel og ikke for lite skummel. Og så håper jeg at dere får en kjempefin Halloween-helg med alle de dere er glad i, tonnevis med godis, grøss og gru, og at dere har det akkurat passe skummelt. Og så må jeg bare takke masse til Atle Antonsen, som var så sporty og kul og ble med og lagde denne Halloween-spesialen. Men nå, snuter, er det på tide å si ha det på snipp, snapp, snutemåten. Atle, kunne du tenke deg å være med på det? Ja, det kan jeg. Ja, ok. Da teller jeg til tre, og så gjør vi som vanlig. Jeg teller til tre, og så sier vi snipp, snapp, snute, men ikke så er eventyr ute. Vi sier så er denne podcasten ute. Det skal jeg få til. Ja, du fortell. Ja, okay. Det tror jeg. Klare? Ja. Ok. Ja. 1, 2, 3! Snipp, snapp, snute, så var denne podcasten ute!